Line Honey Badger, det en fullblods parkski. Her får du en ski med en solid trekjerne kombinert med karbonstrenger som gjør skia leiken, livlig og gir en god pop, noe som kjempefint når du skal bruke den i parken. Den laget for røff parkbruk, men med 92 mm under fot får du en ski som flyter ålreit i lett løsne. Den konge å ha med seg ut i skogen, i skogsløypene, og den karver godt i bakkene, særlig om du setter bindingen litt bak. Med Line Honey Badger så har du et verktøy som passer til alt.